Hei sånn. Jeg har flyttet henne siden av deg her. Ah, ja. Lars. Hæ? Lars. Lars? Ja, det var rart, fordi jeg er Lars. Ja, ah, navnebrødre. Nei, jeg er ikke brødre. Jeg heter Lars. Men jeg heter jo Lars, ja. Det er faen jeg som heter Lars her. Ok. Hva faen har hett det siden jeg ble født? Ja, det er jeg også. Hva sa du? Jeg sa det er jeg også. Og når er du født? 17. mars 1986. 3. januar 1986. Så hvem heter først? Hvem heter Lars først? Jeg heter jo Lars. Hæ? Hva vil du? Jeg heter Lars. Hva faen vil du? Skal du liksom komme hit og være meg? Er det det som er greia? Hæ? Det er bare en meg. Du ser ikke ut som meg engang, vet du. Ja, stikk da! Din pompøse faen! Det er jeg som er Lars! Ja, det er Martin.